Reiser opp, sikkert. En av mine store forbilder. Jeg er litt nervøs i dag, faktisk, fordi han er Sigurd Sturkjøl. Han er ikke bare, han er den fremste i Norge innen klinisk hypnose. Driver mye behandling, og han har vært en stor forbilde. Jeg skrev boken Selvhypnose. Så hvis dere lurer på noe, så bomber han resten. Han kan svare på alt. Ok, er vi klar? Da vil jeg at dere holder hendene langs siden av kroppen. Hendene langs siden. Ok. Balanserer kroppens tyngdepunkt på begge ben. For dere som deler inn i gruppa så snakker om det etter hvert, så... Ok, jeg kommer kun til å bruke et par stykker av dere. Resten blir sendt ned underveis. Det dere får se nå er det dere ikke får se på TV, nemlig prosessen der vi hensetter dere. Er vi klar? Jeg vil at dere lukker øynene. Alle sammen lukker øynene. Balanserer kroppens tyngdepunkt på begge ben. Fra nå av så snakker ikke vi med hverandre. Vi snakker ikke til hverandre. Ikke ta på hverandre. Så ta på dere selv her hvis dere klarer å være. For å unngå at andre folk i salen blir hensatt til samme tilstand som de, så har vi bakgrunnsmusikk. Når det første showet jeg hadde, så trodde man hørende. Så får jeg sendte den igjen, så hørte jeg plutselig satt det på første rad av filmer, som hadde blitt hypnotisert igjen på kamera. Vi skal lukke øynene alle sammen. Hold øynene lukket, musikken kommer på nå. Skal bare i kroppen. Hold balansen. Vi har
Skal vi se hvordan vi har det. Nå holder vi det bare inn, lukker og slapper av. Hei, min venn. Hei. Har du det bra? Ja. Fin følelse i kroppen. Alt er behagelig. Bra. Vi bare slapper helt av. Hold øynene lukket og hold balansen. Kan du komme oss hitover til deg, og så stå her borte? Så står du bare her. La meg plass til deg, skal du. Flott. Ja, det er heldig. Hei, hei. Det går fint på deg? Hva jobber du med? Hva jobber du med? Bilverksted. Ok. Kan du bare komme og stå ved siden av han? Hvis du kan gå dit og stå ved siden av han. Så får vi liksom rykke litt opp og se nå. Så bare du kan få lov å sette deg ned på. Så bare går du dit. Skal vi se, da har vi en høy der, og så har vi sånn der. Er det greit her? Men jeg klarer ikke å stå der. Er det noe du liker ikke, Ron, eller? Jo, men jeg ikke flytte beinet. Så du flytter beinet? Du kan ikke, du tar bare venstre, høyre, så går du. Hva er det som har hendt her? Fast? Sitte fast. Du kan ikke bare sitte fast, liksom. Prøv å hoppe så høyt du kan. Driver du noe idrett, eller? Idrett? Ja. Ikke rally. Da trenger du høyrefoten i alle fall til plass. Ja, men jeg har den høyrefoten. Er det liv, eller er det hammer, eller er det sveis, eller? Det er du som har gjort et eller annet. Ok. Hva er ditt forhold til hypnose? Tror du på det? Tror du på hypnose? Ja, nå så. Ja, det var kjekt. Ja, for det er jo litt spesielt at du kan knipse på et menneske, og så sovner det, liksom. Det er klart. Men vi skal se om vi klarer å fikse det fort. Har du kjæreste, forresten? Nei. Nei, ingen kjæreste. Ok, det var dagens kontaktannonse. Så. Ok, skal vi se hvordan det går med rollesjåføren vår her. Hei, har du det fint? Okay. Er det noe du har lyst til å si til det som er? Ok, du skal sjekke hvis det er noe mikrofon. Hei, har du det fint? Det er bra. Kan du si... Er det noe prøver å si til deg? Skjønner du det? Ja, hva det betyr, hva jeg kan prøve å si. At det? Bak? Er du samboer? Hva er det som skjer med det nå? Sliter du litt nå? Sliter du bak? Vi skal hjelpe deg litt. Ja, det er flott.
Ok, skal vi se. Våkne opp. Hei, hei, min venn. Hei. Har du begynt å forspille litt tid i dag? Ja. Nei, ikke det. Ok, vi skal bare ta og ommøblere litt til. Hei, min venn. Hei, hei. Har du det fint? Kan du komme og stå her borte hos meg og han? Hvis du... Ikke her. Er det noen scener her i dag? Hva er det som skjer nå? Vent litt, våkne opp her med den. Hei, du skal få gå og sette deg. Tusen takk for at du sitter opp. Hva er det som skjer med deg? Du hadde noe problem med foten din i sted, sant? Han stod fast. Ja, det er to. Hva jobber du med? Hva jobber du med? Jeg jobber på flisekompani. Flisekompani? Ok, er du flink? Sattast i foten, det er litt spesielt. Ja, rart. Er du flink i matematikk? Er du flink i dyktig i matematikk? Det er sånn average normalt, liksom. Normalt kan du telle fra 1 til 10, for eksempel. Ja, sier du. Ja, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Hvor mye er 3 pluss 3? 3 pluss 3, hvor mye er det? 3 pluss 3, det er 6. 4 pluss 4. 3 pluss 4. Det går bra. Det er cirka. 7! 5! Ok. 6. Nei, det er ikke 6, men... Er det rart å ta fag? Ja. Har du hørt eventyr om Snevit og de dvergene? Snevit og de... Hvor mange dverger var det? 8 dverger. Jeg har også et eventyr til som heter ikke den. Sjette far i hus, ikke den sjette far i huset, men den... 8 far i huset, ja. James Bond, kjenner du til han? James Bond, hva er han? 0-0. Hvor mange fingre har du? 10 fingre. Kan du telle de fingrene på? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nå teller alle sammen. Høyt, alle sammen. 2, 3, 4, 5, 6, 8. 11. Har du 11 fingre? Nei, jeg har 10. Du har 10 fingre, så klart har du 10 fingre. Kan du da telle de 10 fingrene for meg? 10 fingre, tell alle sammen. Så høyt du kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Hva sier du? Nei, sånn er det ikke det. Hva sier du? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Nei, har du hatt 11 fingre lenge? Ja. Ta 10. Hvis du vet å ha 10 fingre, så tell de da for meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Det er flott, altså. Vi har forskjellige stadier nivå mennesker kan være på. Når vi er på en scene som er her, så er det klart, vi kan ikke ta det så dyrt som en terapeutisk. Ja. Vi skal bare se hvor det går med han fra Flisekompani. Hei, min venn. Hei, hei. Har du det bra? Ja. Flott. Kan du komme over her? Sjekk at du har alt du hadde med deg når du kom opp her. Alt er på plass. Sjekk også på det fremme og bak.
Er alt greit her? Alt er fint her, ja. Kan du stå ved siden av han her? Her. Kan du komme hit? Hva er det nå du mangler? Det er bra. Så jeg skal nemlig dra rett etter showet her, så jeg skal reise rett etter showet. Så jeg bare viser at du også. Men slutt, kan være kompis. Er det noe, jeg har en mistanke nemlig om at det skjedde nemlig en greie her i går. Det var en som ikke fant igjen. Kan det være noe sånt som... Vi får ta en prat etterpå, ja. Ikke se så sint ut, det er ikke jeg som har gjort det. For å si det sånn, når vi i Afghanistan hadde show og vi gjorde sånne ting, så tok jeg alltid av våpen av alle de. Men du, hadde jo mistet den greien. Når så du den sist? I går kveld. Hjemme? Nei, faen, det var jo her i stad. I stad. Og så har den falt av. Det er lagt inn i et eller annet sted. Du kan ikke legge igjen. Du kan ikke legge igjen gønner, liksom. Nei, det er jo egentlig ikke mulig, men... Nei, for det var at du rister litt folk. Det kan den. Kunne du beskrive... Nei, driter det først, men... Du setter den altså her i stad. Men er du gift, samboer? Gift. Mange barn har du? Så du klarer det liksom med det. Jeg har gjort mitt, det. Jeg har gjort det, du får egentlig greie nå. Det trenger ikke... Hva sier du? Det er jo greit å ha han for det, men... Ja, det er veldig greit å ha. Har du kone der i dag? Ja. Ja, hun er sikkert kjempehappy på det med. Det skal jeg faen ikke se bort fra. Ok, men vi skal se om vi klarer også å fikse de greiene her, ok? Jeg har en liten teori som jeg vet. Jeg har det. Du vet, vi snakker litt om det, han ble jo hypnotisert, sant? Jeg tar hans. Nei! Det vil jo være på godt overgrep og ta sånn det er. Men vi skal fikse det, ok? Ja, godt sånn. Ok, når han våkner opp igjen, så tror jeg kona hans ikke blir så glad lenger. For da har han fått tilbake 80 centimeter, så jeg tror ikke han skal klage så veldig. Ja, bare står der egentlig. Sånn, skal vi se når alt er bra, alt er tilbake, sånn så... Hva føler du nå? Ja, det kan du gjøre. Er det den samme du hadde tidligere? Ja. Kan du vise meg bare sånn litt på utsida av buksa, hvor langt det går det her, spetakkel her? Cirka på, klarer du? Hva sier du? Hei og folk der. Ja, det er masse folk. Hva tror du kona det? Hun er jo happy nå. Så du skal hjem etterpå, eller? Jeg tror nesten du blir redd. For det der er jo til... Du sitter bak. For da er du fornøyd, sant? Ja. Ja, det er bra. Ok, skal vi se. Kan jeg få låne en... Du, er det... Du?
Ja. Jeg trenger kvinner, vi bare på scenen. Ja. Nei, da er du fred da. Jeg vil bare at du skal stå her. Du heter... Hei, Kristina. Når vi våkner opp neste gang, så ser jeg det, men jeg kan ikke se klærne dine. Det tror du er. Det kun de to som vi ser. Det kun de to som vi ser. Eller vi går sikkert alle andre også får se det spillet. Nei, ok. Hei sann, gutta. Hei, hei. Jeg har fått en dame på scenen her. Hva sier du? Hva føler du nå? Nei, jeg trenger ikke utdype det. Kan du bare stå litt med rumpa til, slik at det ikke blir så flau egentlig? Bare snu det helt rundt. Sånn, flott. Er ikke det her litt vakkert? Det er en flott juletradisjon, røde klær og... Veldig bra. Hvis du var singel, kunne du tenke deg godt for en date, liksom? Når det står sånn, så... Ja, men så ikke spørre deg, du har jo kone og sånt, men... Det er lov å se på det nye, selv om vi lever på diett, for å si det sånn. Hallo, Tito. Det er flott, se. Kan du få litt lenger frem, altså? Bare bli stående. Når de våkner opp neste gang, så er de fortsatt naken. Du står med ryggen til, så vil jeg at du skal snu deg den veien. Da har du fått den. Jeg vil se om de fortsatt har lyst til å så gå på date med deg, og sånn. Flott. Kan du bare snurre hit til oss en litt... Hei! Hva ser du? Hva føler du nå? Du sier det, det er jo lov å se, sier du. Hva er problemet? Hva tenker du nå? Nei, det har ikke tenkt på sånn. Jeg skal ikke tenke på sånn. Det er en flott blondine og... Det er jo flott, nydelig. Ser du? Bakfra, ja. Men nå synes du er fin i alle vinkler. Har du sett sånt før? Det ser jeg har sånn. Ok. Så har du ikke lyst til at jeg skal sende noe ned igjen? Det var absolutt enighet om at du blir stemt igjen senere, beklager jeg det. Det var der i julebordet, og jeg vet at Krisekompaniet ble litt forsinket med bussen i dag, så det har ikke vært på det store forspillet. Så skal jeg putte han på et lite forspill. Egentlig begge to, når de våkner opp igjen, så tror vi at de har drukket 10 øl hver. Greia er bare at hver gang jeg klapper i hendene, så tilsvarer det ytterligere 5 øl. Hei, gutta. Er det god stemning? Ja, Ilse? Pils, nå blir jeg vært med pils. Bare slapp litt av. Hvor har dere vært her nå? Ja, jeg vet. På forspill. Hvor mye har du drukket? Nei, ikke mye. Ikke mye. Kan du ta ut høyre hånd og legge deg på nesetippen? Kan du ta høyre hånd ut og legge deg på nesetippen? Rett. Kom med deg. Du også har ut. Nesetippen. Får du prøve igjen. Ut av den, så. Ja, ikke så.
Sånn. Ikke sant, men sånn. Ja. Hva sier du? Du tar begge to. Er dere litt stått for lenge til å være på fest? Jeg synes ikke det. Ja, akkurat begynt. Hvor mye har du drukket det, tror du? Ja. Hva sier du? 7-8,5 liter. Ja, doktor. Ja. Kan du si Ibsens ripsbusker og andre buskvekster? Ripsbusker og andre busker. Ja, nesten. Kan du si det? Ibsens ripsbusker og andre buskvekster. Kan du få høre? Ibsens ripsbusker. Andre ripsbusker. Nei, du må ikke si starter. Du må si alt. Ibsens ripsbusker og andre buskvekster. Se. Ibsens ripsbusker, andre Ibsens busker. Få høre det på prøve. 5 øl? Ja, få høre. Ibsens ripsbusker, andre Ripsbusker. Hvordan går det med det her nå? Bra. Ja, kan du si det samme? Ibsens ripsbusker og andre busker. Ok. Ok, ja. Du så jo god av scenen her i dag. Så jo god av scenen her i dag. Er du klar at nå klapper jeg den veien, når jeg klapper den andre veien, så blir du bare så drita full, da får du aldri øl bare inn i kroppen. Ja. Kan du prøve å gå rolig fram dit, på den beinestreken? Og så, oi, se om du klarer å gå beint over dit. Beint, rett, på den streken der. Og så snur du der og kommer tilbake. Ja. Og så. Ja. Hva har dere gjort på i dag? Nei. Hva har dere gjort på i dag? Drikke øl, da. Ja, drikke øl, ja. Bare fest. Øl. Kun øl. Du er glad i øl? Ja, veldig. Veldig glad i det. Du skal ikke kjøre bil i morgen, du tenkte? Jo. Nei, jeg tror ikke det. På dagen, så. På dagen. På tirsdag, kanskje. Nei, jo, nei, mandag. Mandag. Hva sier du? På søndag skal du kjøre. Søndag i morgen. Søndag. Du skal ikke kjøre bil i morgen. Jo. Det er alt for mye alkohol i kroppen. Så du kan ikke kjøre bil. Nei, det går ikke. Hva med deg? Nei. Verden er det, da. Har du det bra? Ja, veldig fint, det. Jeg synes du den er det... Du var fra Flisekompaniet. Hvem er du sammen med? Firma? Mekonomen. Ok, flott. Så. Skal vi se om vi får snakke litt med gutta hva de jobber med. Det er litt interessant. Det var Flisekompaniet og Mekonomen. Hei, min venn. Hei. God stemning, alt er bra, sant? Fortell meg litt om Flisekompaniet. Hva gjør dere? Hæ? Hva gjør dere i Flisekompaniet? Hva jobber dere? Fliser. Ja, men hva slags, og hvordan? Nei, vi selger fliser. Selger fliser. Hva sier du? Det er veldig mye fliser. Ja, hva kan de brukes til da? Det bruker så mye rart, det. Ja, så for eksempel... Her og der. Her og der, ja. Litt sånn, har du noe konkret, liksom? Jeg vet ikke.
Selger du mye av det? Ja, veldig mye. Alle kjøper fliser. Å, det er brokere. Har du fliser hjemme selv? Jeg har noen fliser. Hvor var det de henne? Overalt. Overalt. Et eksempel. På veggen har jeg noen fliser. På veggen. Andre steder. Gulvet. Gulvet også, ok. Så da hører vi litt hva han jobber med. Hei, hei. Hei, du jobber i... Med kondomen. Med Kondomen. Jobber du med kondomen? Kondomen, ja. Kondomen. Og det er... Store kondomer. Ok. Det var altså en som selger flis, og en som... Store... Hvordan er markedet for det, da? Ja, når jeg tenker på så... Jeg har sikkert en stor kunde av det. Hvor lenge har du jobbet med det? Jeg har jobbet i 2 år, cirka. Hvor mange selger dere i Nøyre, liksom? Er det noen spesielle typer, noen spesielle ting som er Store. hvor store er cirka? Store kondomer. Nå må du vise meg hvor stor. Kjempestor. Store kondomer. Og det er det alt dere selger i en... Hva skal det firma hete? Med kondomer. Med kondomen, ok. Dere selger der. Basta! Selger ingen andre ting. Ja? Dere selger ingen andre ting. Det er jo spesielt. Kondomer, ja, det er flott sånn. Vi selger kondomer. Hva du selger? Fliser i rene. Du driver med flise. Ja. Hva sier du? Kondomer. Han driver med det. Store. Stor. Med kondomen, kalte han det firmaet. Ja, absolutt. Artig jobb, liksom. Ja, visst. Ingen kommentar. Nei. Jeg synes ikke jeg har noe kommentar. Mine damer og herrer, vi skal snart ta det tilbake til normalt, så dere får komme til middagsbordet. Men det er et par ting jeg har lyst til å gjøre først. Kompis, kan du gå hit litt? Schmidt, tror du på trylling? Tror du på trylling? Jeg tenker for eksempel, kan dematerialisere kroppen din og flytte det herifra til dit på et nanosekund? Skal vi se? Får jeg lov å prøve? Ok, hvis du holder handen sånn. Ok, er du klar? Hei. Det er kult. Det gikk fort. Hva sier du? Gikk det for fort? Skal vi ta det tilbake igjen? Skal vi ha det tilbake? Ja, ok. Bra med regel. Tviler. Du har sikkert hørt i morgen. Trylling. Det er veldig mange som tror at hypnose er veldig sånn spesielt og rart. Og det er jo for så vidt det. Vi hypnotiserer oss selv hele tiden. Hypnose kommer fra det latinske ordet hypnose, som betyr søvn. Jeg har lyst til å teste litt. Det er mange som tror at hypnose det er noe for bullshit alt sammen, fordi vi kan ikke ta på det. Jeg tenker å hypnotisere han til å tro han kan trylle. At han kan trylle bort. Det vil si at jeg trenger noen som kan få låne på scenen her. Har du lyst til å komme hit? Nei. Da tar vi mamma igjen. Ja, vi gjør det. Det er utvendig.
vi se. Hei, hei. Du sier at du er tryllekunstner. Hei, kjempeapplaus da. Tror du at du kunne klart å trylle vekk den damen her? Hvis du tar og legger jakka di over nå. Gjør det først. Legg det over hodet hennes. Hvordan gjør du det når du skal trylle vekk folk, liksom? Og så sier du Simsalabim. Jeg får bare gjemme det bak til gardina litt. Hei, hei. Så fint. Det var roligt. Ja, jeg tryller. Kan du trylle tilbake igjen? Få se. Hva sier du? Ja, så du bør jo gjerne få tilbake igjen i og med at hun har jo 2 barn her og mann, ser det sånn, så... Ja, men det pleier å gå. Ja, da bør det gå i dag også. Ja. Simsalabim. Simsalabim. Ja, jeg var ikke bort der. Men hvordan får vi tilbake igjen? Den samme. Ja, få se. Simsalabim. Kommer snart, ja. Hvor lang tid cirka tror du det tar før hun kommer? Hvor lang tid tar det før hun kommer, tror du? Nei, det skal komme en gang, du. Jeg gir det siste forsøk, se da. Simsalabim. Slutter du litt da? Litt, ja. Ok, så vi ser om vi kan få hjelp til. Flott, sånn. Kan jeg få, du kan få konsentrere deg. Er du hennes mann? Kan jeg få låne deg? Bare stå rett opp, det er helt rett. Ok, så kult. Der er jo, ja. Bare tar du jakka igjen, og... Hva sier du? Hva sier du? Det var ikke hun, nei. Mannen. Ikke det er gjort. Hva har du gjort av dama, da? Har du sett han før? Han var litt snøy, han her, var ikke han? Ok, vi bare sender han igjen, så skal vi se om vi finner noe dame etter hans sted etterpå. Bare ta på deg jakka igjen, du. Du er jo helt rå, du. Jeg har aldri sett på maken til trylling. Dra ned den sånn at du ser skikkelig. Ok. Vi har snakket litt om det å bli satt i hypnotisk tilstand. Tror du på det nå? Ja. Ikke noe tro på det? Ja, det er også. Helt til slutt nå, mine damer og herrer, så kommer jeg til å få han til å tro at han skal hypnotisere meg. Ok, hei, hei. Hei, vi har snakket litt om hypnose og sånt, og det er jo litt... Nå er det slutt. Min gode venn. Jeg tenkte fra 5 og nedover, så er du borte vekk. Ja, jeg skal gjøre det. Lukk øynene dine nå. 5, 4, 3, 2, 1. Mine damer og herrer, vi skal få gutta tilbake. Vær snill med det. Ikke si det jeg har gjort ting de ikke har gjort. Det er veldig forskjellig ord vi skal
Det er en del som har skjedd, det er noen husker ingenting. I løpet av ganske kort tid så vil alle brikkene falle på plass. Det er veldig mange som tror det er dumme mennesker som lar seg hypnotisere. Det stemmer ikke. Tvert imot skal du være veldig trygg på det selv. For du tør å slippe kontrollen eller gjerning som er gående i hodet ditt. Flisekompaniet. Kondomeriet skulle jeg til å si. Flisekompaniet. Hva stiller du gutter dere? Det er jo egentlig faktisk, jeg har merket når jeg har hatt mye firmaer, så er det veldig ofte ledertyper som lar seg hypnotisere. For de er vant til å delegere ansvar. Du tør å slippe kontrollen. Vi skal ta det tilbake igjen, vær snill med det. Hei, hei, våkne opp, hei, hei. Hei, sann, har dere det bra? Ja, det er bra. Bra. Husker du noe som hendte her oppe? Ja, vi stod på rekke i stad, så var vi 12 stykker. Nå var vi 2, ja. Hva ser du? Du stod ytterst der i sted. Han er sur. Ja, han sendte det. Vet du hvor lenge du har vært her nå? Hvis jeg sier du har vært her en time? Time? Ja, begge to har vært her en time. Ja. Husker du at du mistet... Alt er bra, alt er bra. Ja, den er der, det vet jeg. Og du hadde 11 fingre i stund. 11 fingre, ja. Du har nok 10, ja. Mine damer og herrer, skal vi gi deg en kjempeapplaus. Du har en fantastisk kveld. En fantastisk god mat. Kjempeapplaus. Gi deg en kjempeapplaus.